idrettstalent Rakel Nordheim. Da det 5 minutter til programlederne skal inn. Alt under full kontroll I Skal vi danse studio, helt til Anna Anka skal inn. Den uforsiktige svensken skumper bort I backstage-koordinatoren, noe som får fatale konsekvenser. Imens senkveld gutta ferdige på jobb. Hei, Harald Rønneberg. Nei, men heller nu, miss. Bra sending på fredagen. Nå måtte en ram I sofaen. Ja, det var bra. Du, jeg må skrive og finne faren min, Yngvar Lunde. Ta helt spaderne. Katrine Moholt, da det der på. Årets programledere, Moholt. Det noen som har sett faren min, Yngvar Lunde? Lunde! Å, du skal på. Og... Nømme! Stopp! Altså, jeg beklager dette her, altså, men nå har jeg rett og slett fått feil nømme. Yngvar! Jeg for feil? Kom deg på! Yngvar! Yngvar! Ja. Hva er det som skjer?